Hva er det du skal gjøre neste året? Altså, jeg skal søke tilbake til opprinnelsen, og så skal jeg sjekke om det er mulig å leve som en moderne villsanker i 2020. Altså, sanke, jakte, fiske, plukke bær, sopp, det jeg trenger for, til livets opphold. Da. Ja, og målet er å ikke innom en eneste dagligvaremat-butikk. Det er målet, så jeg har gått til innkjøp av noen svære frysere, for å si det sånn. Oh, ja, jeg skjønner. Jeg håper å liksom få lage et skikkelig lager der, da, så kanskje bytte til meg litt ting også, da, for jeg tror jeg må ha en sekk med poteter for å liksom få litt karbohydrat. Vi må gjøre det klinkende klart at du, er liksom, du går ikke rett fra en kontorjobb. Du har noe bakgrunn, håper jeg, som gjør at du liksom vet hvordan du skal overleve som villsankeren. Jeg har det. Altså, jeg har egentlig ganske bred sånn friluftslivserfaring. Og jeg har bodd i Finnmark, drevet som pelsjeger i Alaska, og så har jeg jobbet som naturoppsyn. Ja, okay. Så jeg har vært mye ute i skauen, da. Vi har utstyrt ham med kamera, og prosjektet er godt i gang. Jeg kjenner nok inni meg at det er inne på heien og i skauen og i fjellet at jeg føler at det er hjemme. Jeg opplever så mye her inne som gjør at jeg kjenner meg levende og ekte og nært knyttet til min opprinnelse. Premisset for dette prosjektet er jo tøft, når Øystein kun kan overleve på det han sanker i naturen. Gjennom 4 årstider skal han fiske, jakte og plukke og sanke. Det er bare like moro hver gang, altså. Plutselig så står gullet der i skauen. Naturen kan være knallhard. Nei, nei, nei. Og den kommer til å sette ham på mange prøver. Det skal jo visst nok koke med blåbær i år, men det er jo bare tomme ris så langt øyet kan se. Og jeg må ha litt blåbær i frysen, både til meg selv, litt C-vitaminer til vinteren, og så ikke minst få bytta til meg litt ting da, med blåbær. 30 liter blåbær, da. Forløpig er det nesten ikke sånn av da. Gå ut og kalle seg for villsanker, og så så fyller du knapt bunn i bærplukkeren på halvannen time med rusling. Dumt å floppe nå i starten, altså. Mange av fangstmetodene er velkjente. Og så skal Øystein se tilbake i historien og utforske flere 100 år gamle fangsttradisjoner. Da er jeg på plass her nede på flåtefiske i Numedalslågen. Det er jo veldig interessant for meg, liksom midt i blinken i forhold til det prosjektet mitt, da, og trekke linjene bakover til opphavet vårt og hvordan folk har brukt naturressursene opp gjennom årtusenene. Oi, oi, oi! Og nå braker jaktsesongen i gang. Og det er så sinnssykt spennende. Altså. Virkelig start på bukkejakta. Da er jeg redda med mat for neste tida. Jeg ligger den. Dette var smakebiter på noe av det Øystein har gjort så langt i høst. I tillegg har han vært på krabbefiske på Sørlandet, hjortejakt på Vestlandet, samt hyppige turer med sopp og bærplukking, duejakt og fiske, for å nevne noe. Det har vært både vellykkede og mindre vellykkede turer, med stort spenn og variasjon. Og hele tiden gjelder det for Øystein å ha nok mat i fryseren, særlig før vinteren setter inn. Jeg har en del elgkjøtt oppi her, og jeg har noen rådyrlår som jeg skal bruke til spekemat. Jeg har litt ferskvannsfisk, jeg har mye kantareller, litt grann laks, litt saltvannsfisk. Den er ikke full nok, rett og slett. Det tømmes fortere enn jeg hadde tenkt. Og ideelt sett skulle den ha vært full per nå, hvis jeg følte at jeg skulle være godt forberedt. Her kommer noen tanker fra Øystein om hvorfor han gjør dette prosjektet. Også en liten scene, en smakebit, fra da han dro nordover til sin farfars rike.
Jeg føler noen ganger at livet ikke handler om noe annet enn å lade mobiltelefoner og installere nye apper på telefonen min, og det er jeg litt lei av. Så nå tar jeg et skritt tilbake til opprinnelsen, til selve utgangspunktet for at vi kom hit for 10.000 år siden, da vi vandret etter villreinen som fulgte iskanten nordover. Så nå skal jeg leve som jeger og sanker et års tid i første omgang, og se hvor det fører meg hen. Noe av det første jeg vil gjøre er å reise til Bindal i Nordland, hjemstedet til min store inspirasjonskilde, farfar. Endelig har jeg kommet fram til lille stua jeg skal bo i her i Møllebogen i Bindal, hvor farfaren min er fra. Han er mitt store forbilde når det kommer til friluftsliv og jakt og den biten der, og han som tente den gnisten i meg. Så jeg gleder meg til å gjøre et lite dypdykk i det som skjer av høsting her oppe. Og nå er det jo sånn da, at jeg håper at det kan løsne litt mer. Kanskje jeg kan få med meg litt fisk hjem herfra. Jeg trenger rett og slett mer proteiner. Det er i fryseren min nå, så er det litt duer. Litt rådyr. Laksen har jeg brukt opp. Så det er rett og slett skrint. Så nå skal jeg ut og forsøke å sette noe garn. Her har vi altså det forgjettede vannet, Horsbergvannet. Mitt eget slektsnavn, mitt eget opphav bakover i tida. Da-di-da-da-da-da. Roing, frisk luft, naturens lyder, fred i sjela. Det blir litt sånn padlestil det her. Jeg har liksom ikke verdens beste simultankapasitet sånn utgangspunktet. Og når du da i tillegg skal sette garn og ro, da nærmer vi oss yttergrensa for min for mitt potensiale hva simultankapasitet angår. The bee som the bee. Mens jeg venter på at røya forhåpentligvis skal gå i garnet, tar jeg meg en tur i skogen for å se etter fugl. Jeg så en jerpe her borte. Jeg kjørte forbi på grusveien her en dag, så det er vel sorten i skauen her. Jeg så de bildene farfar hadde fra 30- og 40-tallet. Det var rimelig. Da var det tjukt med fugl. Men vi prøver oss. Se hvordan det går. Heldigvis tar det ikke lang tid før jeg oppdager vilt mellom trærne. Ja da, konge! Stor lykke i farfars heimskau. Nå har jeg skutt to fine jerper. Da ble det fugl, til og med to stykk. Med heilhornet, farfars fjell i bakgrunnen. Ny dag på historisk vandring i farfars fotspor. Og det avfallet jeg har lært som villsanker, det er at man er nødt til å komme seg opp til om morgenen. Så også i dag, for nå skal det trekkes garn sammen med Geir. Vi har avtalt å møtes her borte ved båten, så nå skal jeg bare rusle bort og se om han er i kjømda. Kommer Geir, og han har med seg redningsvest til og med, og balje. Og redningsvest, det var lurt. Ja, det er liksom... Det er jo for så vidt ingen fare, men... Det er jo liksom, you never know, altså. Så sant, det er jo rett å ha det på. Det er noe med det. Ja.
Men det er så komisk å se deg, Geir, for du ligner så veldig på farfar. Jeg blir mer og mer lik en farfar, egentlig, kan du si. Ja. Med barten og med... Den har jeg hatt siden jeg var 19 år. Du har det, ja? Ja, ja. Og den har ikke vært av i det hele tatt? Nei, ikke vært av. Ikke helt tatt. Jeg var ute sjøs, så jeg holdt den hele tiden. Ja. Kjennes det ut? Det kjennes ut som det fisk, i hvert fall. Det Den napper godt. Se her, da. Han fin i gytedrakta, rev. Rev og fin. Rev og fin, faktisk. Ja. Er det håndfisken, eller? Det håndfisk, antagelig, hvis du ser den der. Ja, hun ganske rød på. Gud verden. Ja. Er det håndfisken som blir rød? Den blir, ja, det er det. Og hovfisken, hvordan ser du at det er hovfisk, da? Nei, hun er litt bleikere, skjønner du. Ja. Åja, litt bleikere. Litt lysere i buken, og litt bleikere, kan du si. Men hun har ikke gitt enda, og da er kvaliteten ganske bra. Ja. Det er liksom det samme at hun har gitt, da blir hun dårlig, altså. Og så går det et par uker før hun kan få ham der? Ja, da går det tid for at det hele tatt kan gjette. Hun begynner å bli litt sånn bleik eller blass i fisken, i blass i kjøttet, så vil jeg si, ikke sant? Nettopp. Ja. Det der skal bli godt å ha utover vinteren, med litt stekfisk. Det blir bra, vet du. Kan du kose deg, vet du, også kan du minnes når vi var ute og sette garn. Ja.